filme. Så utgangspunktet nå var, si historien, jo, det kom opp en seng. Det kom opp en pasient som var feil vei i sengen. Ja, så sengen er feil redd opp. Det kan være en årsak. Så hvis du går den veien, så går jeg den veien. Så kan vi synge, for eksempel, så går vi rundt og ned av hus til øyne og sånn. Og hvis du bare fortsetter, jeg er der, så er hun nå større. Men for å gjøre det litt morsommere, fordi vi har jo alltid, da kan du stoppe,